Takk, president. Sokkeldirektoratet peikar på at det er mest sannsynligheten for mest gass finnes i Barentshavet. Nummer to på lista så er Norskehavet lista som det område i Norge med potensiale for nest mest gass. Norskehavet er stort, og Nordland 6 ligger i det området. Grunnen til at Nordland 6 er attraktivt er at det er påvist flere sannsynligheter for flere gassfunn, både øst og vest for de to lisensene som tidligere har vært tildelt. Det ligger også ikke så veldig langt ifra Åsta Hansen, og hvis vi ser for oss at vi skal få et rørsystem til Barentshavet, hvor vi får et bedre evakueringsmulighet av gassen, så er dette på veien til Barentshavet. Sånn sett så er det en logisk rekkefølge å kanskje åpne opp og lete mer etter gass i Nordland 6, som er på veien nord. Og det å lete langs kysten, som du påpeker her, at det er mye gass i Troms og nordover helt tett inn på land, det er også påvist i disse ressursrapportene. Men Høyre har ikke foreslått å åpne de områdene, og jeg tror neppe Høyre noen gang kommer til å foreslå dette. Vi foreslår Nordland 6. Det kan være klokt å skaffe oss mer kunnskap om dette området, og eventuelt prøvebore i flere områder der oppe. Takk.